en sånn opplevelse da jeg var ganske ung, hvor jeg så en pottemaker som dreide inne på Folkemuseet. Og da hadde jeg en sånn sterk opplevelse av at hvis man arbeidet på den måten, så måtte man bli lykkelig. Så jeg fulgte litt den drømmen, så jeg var veldig dedikert mot å bli keramiker, og har aldri angret på det. Jeg strevde veldig i begynnelsen av min karriere. Jeg kunne ikke nok. Jeg laget brukskunst, altså bruksting, og jeg synes at mitt lignet på alt mulig annet, og jeg synes veldig mange andre var mye flinkere enn meg. Og så malte jeg med begittninger, og så var jeg frustrert over at jeg synes ikke det var noe fint, så tok jeg svampen og tørket vekk. Og så whoops, så jeg at hva skjedde der, hva var det for noe? Og så begynte jeg å sette det i system. Og det ble på en måte mitt uttrykk. Jeg lever jo i en sånn tid hvor jeg strengt tatt ikke trengs. Altså, mine potter tilfredsstiller ingen nyttefunksjon, annet enn at de kan fortelle noen historier om andre tider eller andre. Ja, så de har fått en helt annen, de har den nytten som kunst har, at de åpner sinn og forundring og glede og forargelse, holdt jeg på å si. Nå har jeg laget en sandformen og begynt på denne, og så fortsetter jeg med disse pølsene hele veien ut i kanten her, og det tar cirka en arbeidsdag. Det tok ganske mange år å lære seg å lage store fat, og det er ikke noe selvfølge enda, det er ikke noe jeg egentlig føler at jeg kan. Altså jeg føler at jeg tar samme risiko hver gang. Og når leire er tørr, så er det veldig skjørt, så da sprekker det hvis man løfter på det eller gir det en belastning. Så kan jeg bare flytte på disse. Så skyver jeg bare sanden vekk, og så kan vi skli arbeidet over på et bord, og så kan vi skli det inn i ovnen. Og det høres veldig enkelt ut, men det er det jo ikke. Hvis du spør barna våre, så kan de fortelle sånne skrekkhistorier om alle de der dramaene som har pågått nede i verkstedet. Men ikke sant, det er jo ikke noe særlig å dvele ved. Du må liksom bare, legge det bak deg. Ellers så kan man slutte i det faget her, fordi hvis man liksom ikke tåler motgang og tror at ting er vellykket med en gang, så må man gjøre noe annet, altså. Hvis det blir smått, så må du på en måte begrense både komposisjon og detaljer, mens når du har en større flate, så kan du jo få plass til mange flere, og komposisjonen kan bli mer storslått på en måte. Så jeg er nok ute etter den der litt sånn wow-opplevelsen. Det er jo den jeg er ute etter. Sånn, nå skal vi se da. Her er det mye gress. Se. Så når jeg liksom har sett på et arbeid lenge som tørt eller som råbrent, og så kommer det ut blankt og med masse farger, får jeg ofte litt sånn fargesjokk. Så må det bare liksom ta litt tid, så venner man seg til det, og så kan man begynne å titte inn i detaljene om det er noe spennende nytt som har oppstått her da. Og det er det. Jeg er så nysgjerrig selv. Altså, jeg synes det er så utrolig mye spennende å oppdage. Og så tenker jeg at hvis jeg klarer å bli litt begeistret selv, så kan jeg kanskje forvente eller håpe at noen andre også blir begeistret. Kunst er helt livsavgjørende. Det er absolutt kjempeviktig. Kunstutdanningen er en veldig god utdannelse for å bli et godt menneske, og for å lage seg et godt liv. Fordi du på en måte må finne opp, du må lære deg å gå på egen kapasitet, finne innhold i livet ditt, finne ting du synes er viktig å snakke med andre mennesker om. Og det tror jeg man kan bruke i veldig mange yrker.
Pensjonere meg fra verkstedet, det gjør man ikke som keramiker. Hvis man må amputere fingrene, så må man kanskje gjøre det. Men så lenge jeg har disse, så kan jeg gjøre ganske mye. Der er vi jo kjempeheldige, fordi at vi rett og slett vi holder jo på med det vi bare elsker.